Daniel Simen, og i dag er det Dasehjørne! Første episode av Dasehjørne! Dasehjørne er best! Ok, vil du si litt om hva som får til å skje i denne serien her? Her kan dere stille spørsmål, og vi åpner post og masse forskjellig. Yeah! Vi vet noen ting vi kan gjøre. Og da sier det. Så er det bare å skrive i kommentarfeltet, ikke sant? Ja, det kan du. Men skal vi starte med å åpne post da, kanskje? Ja. Kanskje folk har lyst til det? Skal vi gjøre det? Skal vi gjøre det? Det kan vi. Men da tar du opp den her. Den. Ok, den ser jo veldig svær ut. Vil du lese litt hva som står på der? Står til Daniel og Simen. Står det, dere eier bakpå. Så bra. Ja, det er jo bra. Hva tror du kan være inni der? Vet ikke. Det er ikke godt å si. Prøv ikke å ødelegge den minst mulig. Det er kanskje lurt. Vi har to poster å åpne i dag. Og det her er første da vi åpner i dag. Og så står det... Hei Daniel Simen, fra Niklas. Eller Niklas. Ja. Dere er en stor inspirasjon for oss. Jeg støtter dere hele veien. Ikke bry dere om de kommentarene. Jeg er bare misunnelig på de som skriver det. Broren min, han har en YouTube-kanal også. Den heter Power Axe. Den mobbevideoen deres var veldig bra. Kan dere ha Minecraft Speedbuilders? Speedbuilders på kanalen. Håper dere kommer inn på zonen. Gratis med snart 6000 subs. Så den har du sendt for en god stund siden? Ja. Kanskje? Nå er 7000, eller det gikk jo ganske fort, så det er ikke meningen. Og så står det. Kan jeg få autograf tilbake? Og så skriver jeg spørsmålstegn på listen. Ja. Men da følger vi første post da. Ja. Da åpner vi andre. Du skal få autograf altså. Det skal du få, det lover vi. Og her er da posten. Så, ja, vi trenger ikke å si noen adresser her nå. Ok, okay, jeg ser dere nå. Oi, da bare legger vi den der ute. Ja, det går bort. Ok. Hei, Daniel og Simen. Jeg heter Sebastian, og jeg er en av deres største fans. Så står det, jeg har en klasse som driver meg og med... YouTube og vi ser alle opp til dere. Jeg var nesten på gråten da jeg så videoen deres på TV2. Dere kan alltid søke støtte i oss fans. Vi holder med dere i tykt og tynt. Hilsen Sebastian, 12 år. Ok. Ja, men det er hyggelig, ikke sant? Det er hyggelig. Da kommer vi til å henge det opp bak i Dasehjørnet. Ja. Det blir bra! Ok, og hva er neste ting vi skal gjøre nå? Det er spørsmål! Og svar! Ja! Og svar da, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det... Ok, her har vi første spørsmål. Ok, Daniel kan si første spørsmål. Det er fra en som heter... Han heter David Randen! Ok, og hva er det han spør om? Han spør, hvem redigerer for dere? Og det er da meg som redigerer. Jeg redigerer videoene våre. Det sier seg selv, vi redigerer våre egne videoer på en måte. Neste spørsmål er da, Flyndrefinn! Og hva er det han spør om? Er det vanskelig å kjøre i sånn terren? Søle, kvister og sånt? Står det spørsmål der. Vil du svare da? Vil du svare hvorfor? Eller hvordan? Det er å kjøre på sånn... Det er ikke vanskelig. Det er litt skummelt noen ganger, spørsmålet på bratt her da. Ja, det kan jeg være enig i. Ja. Men, vi har jo to stoler. En utestol og en innestol. Og vi bruker utestolen da til selvfølgelig å kjøre ute. Vi bruker ikke en utestol til å kjøre inne med. Det er litt feit, men ja. Så det går veldig fint å kjøre på sånn terren som det, ikke sant? Ja, det gjør det. Ok, neste spørsmål er fra Tommy Plays. Han spør om Simen klarer du å gå hele tiden? Nei, jeg klarer ikke å gå hele tiden. Men
Jeg kan gå bitt litt, men det er ikke lenge før jeg kan gå, så det er derfor jeg går liksom frem og tilbake herfra og går til pulten samtidig og sånn. Men jeg bruker jo rullestolen nesten hele tiden. Og Daniel, han, det er litt annerledes med han, men det kommer til å skje med meg også snart, for det. Så han må være i rullestol, sånn som han gjør nå. Så håper det går bra. Ja, det går bra. Ikke noe blir sånn. Neste spørsmål er Norking Gaming! Hva er den store backen som Simon fikk i konfirmasjon? Det som var i den sønnetrappen jeg fikk i konfirmasjon, det er det kameraet som vi filmer med her nå. Ja. Det er et Fujifilm SL1000 speilreflekskamera og slash kompaktkamera. Det er kjøpt på Japan Foto. Det skal ligge i beskrivelsen. Men vi har noen flere spørsmål, og da må vi bare finne de spørsmålene. Det er fra Multiflash. Hvorfor åpnet dere ikke post? Kan dere ha en ny videosurkasse? Jo, her kan du se, her åpner vi post. Så, ok. Og så er det en som skriver da, en som heter Golden Jesus. Han skriver at han har sendt en dildo i posten. Og det er kanskje litt rart, unødvendig. Men det er ikke sikkert det er sant heller, altså, men ja, vi får se på det hvis ja, den kommer. Ja, det, ok. Oi, her er det et vanskelig spørsmål. Og hvem er det som stiller det spørsmålet? Neste spørsmål! Foxy Bear! Bra video! Men hvorfor heter dere ikke Daniel og Simon? Det er fordi jeg bare skrev Daniel og Simon. Og da faktisk så hadde vi ikke stor bokstav på navnet. Men det endret jeg ganske så fort. Når noen sa at vi burde ha stor bokstav. Og da ble det da stor bokstav, og da ble det Daniel og Simon. Og Daniel og Simon høres litt bedre ut enn Daniel og Simon. Fleste sier Daniel og Simon, men det gjør ikke noen sier Daniel og Simon eller Daniel og Simon. Det er nesten det samme, så det kan hende vi bytter til det kanskje, men nei, jeg tror ikke det. Neste spørsmål er av Games of Gutta V2. Kan dere ha challenges i dag, sier dere? Ja, det kan vi. Det kan vi, vet du. Ha det bra! Da tror jeg faktisk at vi skal si hane. Fra og med neste gang, da er det også challenges med. Men i dag har vi ikke noe å ta challenges med. Så vi har ikke noe challenges å gjøre. Men det kommer en egen challenge-video. Eller ikke egen, men det kommer en challenge-video i denne da. I dassegjørnet, det kommer hver gang. Ja. Men bare ikke i dag. Nei. Men er det noe viktig vi skal si til dem? Hva er det vi skal om nesten to uker? Da skal Simon til New York! Og du skal leirskole! I Kragerø i Telemark. Kanskje ta med det andre kamera og lage video? Det går veldig fint ut da. Ja. Det blir bra. Det kommer til å komme ganske mange videoer fra New York. Jeg kommer til å filme 6 dager. Det blir liksom 6 videoer av New York. Og så blir det sånne liksom, videoer av bare én attraksjon. Liksom. Hvis jeg liksom, kjører helikopter, så kommer det en egen video av at jeg gjør sånne ting. Liksom. Og hvis jeg skal på en plass på din, da blir det kanskje én i en hel video. Liksom. Så det kommer noen få attraksjoner, de største attraksjonene. De kommer til å komme i egen video. Så, yes. Men da tror jeg vi faktisk er ferdig med dagens! Da sier vi det! Ok, skal vi si ha det da? Ja, det kan vi. Så gjerne del i vennene. Gi den en like, kommenter. Her kan vi høre på den, Simon, så kan gjerne gjøre den og bli en del av sånn. Ha det!